Ja, men altså, dere tror sikkert jeg må dø, men det, folkens, nei, det skjer ikke. Jeg er selvfølgelig tilbake, altså grunnen hvorfor ikke jeg opplaster så veldig mye lenger er på grunn av at jeg har en 100% jobb. Jeg er utdannet kokk, og mesteparten av dagene mine, mesteparten av tiden min, går hele tiden til å være på jobb hele tiden. Det er ikke en 9-4 jobb, og jeg har ikke fri helgen. Anyways, vi er tilbake her i vårt fantastiske univers. Jeg vet at jeg har en god del ting som jeg bør gjøre, og det skal vi selvfølgelig ta oss gjøre. Mitt spørsmål her er, har de her bjørn seg? Det høres ut som det. Jeg vet ikke hvem som har bjørn seg, men vet du hva, det driter jeg. Fordi det jeg ønsker å ta oss og gjøre da, folkens, at jeg ønsker å sette opp et biehus, og det ønsker jeg å gjøre på den øya som vi har her. Vet du hva, det var faktisk virkelig forferdelig kjedelig å gå, spesielt når vi har elytra. Fordi akkurat på området her så ønsker jeg å sette opp et lite sånn gårdshus egentlig, som jeg selvfølgelig tar også lag av sand. Ikke at vi har så sinnssykt mye av det. Jeg liker den her egentlig, den synes jeg er litt så kul. Jeg vet da. Aner ikke hva den her er for, men jeg synes den er litt fett. Synes den er litt kul. Men før vi gjør det, så må vi selvfølgelig ta og så åpne. Altså, se på det her, folkens. Hæ? Se på det her. Ny Nuko-boks. Å, fy flate, skikkelig for en gang. Hæ? Er det nydelig? Hør nå. Gi meg lyden der igjen, da. Det er så nydelig. Nuko, mango, det gir meg så sinnssykt så sommerfølelse. Prima vera. I love it. Altså, for dem av dere som følger meg på Instagram, for dem av dere som følger meg på Snapchat, elsker å trene, samtidig som jeg elsker å game, elsker å jobbe, elsker å lage mat, og det er det jeg virkelig brenner for, en aktiv gaming-livsstil. Jeg føler meg ikke ensom lenger, og det er jo helt sinnssykt, hæ? Det er jo kjempedeilig å ha bia i hus. Øya føles veldig, veldig kjedelig. Den føles veldig tom ut, så derfor slo jeg opp et eget hus. Altså, jeg er litt usikker på hva egentlig jeg skal ha i det huset der. Jeg hadde ikke planlagt det i det hele tatt. Jeg tenkte bare sånn, jeg må slå opp et hus. Jeg har aldri laget et sånt dessert-tema-hus før. Sånn her ble det. Altså, nå føles det ikke lenger ut som at øya er så tom lenger, for nå har jeg suttet liksom det her, suttet opp litt mer sugarcanes, kaktuser, litt mer palmetrær, slår opp den der, og her har vi da, smekker vi inn litt honeycombs, og så slår vi opp de her Biralis Hive, eller Beehive, eller hva de heter. Jeg vil ikke at de skal bli forbannet på meg, for da griner jeg seriøst. Men de kommer jo ikke ut, eller vet du? De kommer jo ikke ut! Hvorfor kommer de ikke ut da? Kom ut! Slutt versjonert. Så hva vårt neste prosjekt blir nå, for nå har vi jo på en måte fullført øynene her, og jeg ble veldig, veldig fornøyd med på hvordan her øya utspiller seg. Utrolig fin øy, og jeg er ikke så flink til å designe noen ting som noe her heller. Det som vi trenger videre her nå, det er jo selvfølgelig også en Iron Farm. Vi kan jo da også gå videre over til oppdragstavla som vi har her, som vi satt opp i noen forrige episoder, og det er selvfølgelig da vårt kjære oppdragstavle. Linn Berit ønsker vi også å lage en Iron Farm, og det er det vi skal ta også gjøre etterpå her nå. Vi har allerede slått opp en liten biefarm som vi har her, men da er større spørsmålet på hvor skal vi egentlig ta og sette en Iron Farm. Men her, og det er et veldig, veldig godt spørsmål. Det at det må være innenfor, så at Iron Golems spåner, men jeg kan ikke være for nærme heller, for da lager det mye lyd, og da er det mye bråk og digrite. Men da har vi selvfølgelig en øya som vi har ikke gjort noe som helst med, og det er jo selvfølgelig den kjære øya vår her nå. Her må jo være en perfekt plass for å ta og så kjøre opp en nydelig, fantastisk og fin Iron Golem Farm. Vi må jo ta oss og... Nei, vet du hva jeg driver på nå? Hva tuller jeg med nå? Nei, vet du. Nå snakker vi. Ja da! Og vi trenger mer kraft. Vi trenger mer futt. Kjør på, sier jeg bare. Kjør på. Og bare bing, bare boom, da er vi tilbake, og da er Iron Farmen satt opp, og vi drar rett til oppdragstavla som vi har her nå. Her har vi Linn Berit som ønsker en Iron Farm, det har vi da fullført, og tenkte jeg det at du kan, jeg slår opp Iron Farmen i borgtema, så da slår vi to fluer i en smekk, så endrer jeg, bare bing, bare boom, du også, fullført. Du får da kommentere under i kommentarfeltet om det andre ting vi skal ta oss gjøre som du ønsker, så kan jeg ta oss og slå det opp her på oppdragstavla. Tessa med kattepussa, det kan vi ta oss og se om vi finner, men først så vil jeg selvfølgelig ta inn til dere til Iron Farmen,
og den er rett borti her. Dere har vært sett den her nå, Synapticsen som jeg har laget. Kjem inn her, her er da på en måte the main entrance. Går inn her, og så har vi selvfølgelig carpets. Det er da for at, oi, her, litt også Arjen. Det er derfor at Arjen Golems ikke skal spawn, så det er carpets overalt der. There we go, og så skal skje, sånn. Og så kommer den hit, og som dere ser, det har produsert masse, ass. Det har produsert virkelig masse, og det digger jeg. På høyre siden så har vi selvfølgelig en utgang til da, oi, klarer ikke å gå drøt. Så har vi selvfølgelig en sånn utgang til den her vakre, hemmelige plassen som ikke er så veldig hemmelig lenger, for den fant vi ganske tidlig. Så på høyre siden så er det litt trær, ganske støkt egentlig, men jeg er dårlig, ok? Jeg er ikke flink til å designe trær. Det kommer til å bli bedre. Jo ofte gjør ting, jo bedre kommer det til å bli. Så i alle fall, practice by doing. Men kattepus, er det mulig å finne det? Jeg husker ikke på hvor man fant det heller, men jeg tenker at jungelen er vel egentlig nærmest det blir å kunne finne en kattepus, blir ikke det? Her er i hvert fall en god del bambus som jeg også har funnet. Jeg tror ikke det er noe mer spennende, eller jeg tror ikke det er kattepus her, ass. Så da må jeg si, beklager til Sa, unnskyld, beklager, men det er faktisk ikke mulig å finne en kattepus, ettersom at det ikke er noe mulig for det til å spawne eller til å være her nå. Så da, I'm sorry. Vi må rett og slett ta oss i fjernen. Hvis jeg sitter og tenker på hva jeg egentlig ønsker å gjøre i neste episode. Og jeg ønsker jo selvfølgelig å begynne å komme nærmere på en måte enn slutten av på en måte med Minecraft-historien. Og det er jo selvfølgelig å ta Ender Dragon. Og jeg har jo funnet den øya her. Jeg har ikke vært det her, så jeg vet ikke på hva. Eller vi kan jo kanskje gå ned her egentlig noe med eneste gang. Det kan vi ta oss gjøre. For jeg må jo finne ut på hvor mye Ender Pearls jeg mangler for å aktivere den der Ender-portalen. Så vi skal jævlig langt ned faktisk. Det har jeg trodd nok. Sånn, skal vi se, her har vi et library, aha, der har vi silofish. Taffe, det er lenge som har skjedd, ass. Her var den med en gang, det var silofish spawner, as normal. Da mangler vi hvor mye? Vi mangler 3, 6, 8, 10. 10 stykker mangler. Alright, nice. Her var den noe jævlig mye bøker, da, og det gjør for så vidt jævlig nice. Det er greit. Da kan jeg selge, ikke sant, da kan jeg ta og selge dem til dere fantastiske katta. Villageren vår. Kan vi videre inn her da? Har vi noe med spennende liksom? Ja da. Det har vi. Selvfølgelig har vi. Det går enda lenger ned, ja. Ok, kanskje vi skal da utforske det levelet her først da. Må se. Her var jævlig mye opps, tror jeg. Ja. Og det var det. Enda en kiste her også med, Ender Pearl Blast Protection. Den er ikke dum. Og det er bare den siste. Og her fant vi, ikke så veldig mye spennende egentlig her heller. Så da må jeg si tusen takk for så videoen. Jeg har sett veldig, veldig stor pris på det. Så når det skjer så har jeg brukt utrolig lang tid på det her. Så derfor at jeg prioriterer høy kvalitet. Og jeg gjør ikke det for penger. Overhovedet ikke. Dette gjør jeg for at dette er faktisk en ren lidenskap. Og det har jeg gjort i så mange år nå. Så tusen takk nok gang for å se på videoen her. Jeg setter virkelig stor pris på det. Jeg gjør virkelig det. Du får ta også en stor tommel opp. Det hjelper meg utrolig masse. Og jeg synes det er kjempekult at du også engasjerer litt annet i videoen. Kommenter under i kommentarfeltet på hva du synes om videoen, eller hva du synes jeg skal ta også gjøre i neste episode med tanke på byggverk eller på innhold, og abonner på kanalen hvis du ikke har gjort det. Snakkes vi snart igjen med en ny video. Så får du også følge litt andre ting og litt artige linker og sånne under i beskrivelsen. Snakkes vi snart igjen. Ha det.